Den går ut til deg som falt i krigen. Kaisers Orkestra er nettopp ferdig med konserten i Praha, Tjekkia. I natt setter de kursen til Tyskland og Köln. Her kan du pakke inn en dressene, kan ligge i sære. Og det var midt i blinken for meg. Jeg hadde jo vært ute på turné mye før, og sånt, men aldri en sånn nightliner. Vi spiller kort. Hos oss. Det blir noe... Vi avslutter spillet med kvart sin pizza, en sånn mega size. Ja. Så jeg synes det hadde vært mye vanskeligere å spilt hvis det skulle vært en måned på turné og reise rundt i en liten van og kjøre hver dag og rigge opp og sove og sånt. Det tror jeg ikke, jeg vet ikke om jeg hadde orket. Men det litt saus oppå. Går det greit? I dag reiser Kaisers Orkestra på turné i en nightliner, men sånn har det ikke alltid vært. I starten var standarden og betalingen en helt annen. Du kunne drømme om å få inn 10 000 kroner på en helg. Vi kan ikke ha det sånn. Kjøp heller en bil da, til 20 000 kroner. Og hvis den varer lenger enn 3 helger, så går vi jo i pluss. Så det var alle enige i. Så da spyttet vi i, så kjøpte vi det. Turnébussen vi hadde til å begynne med, den hette Constanze. Det var vel en Ford. En 5-seter var det egentlig, som vi var 6 i. Ja, det var jo ikke egentlig et sete for lite før lydmannen ble med. Da satt vi 4 bak på noen benk, så det var veldig teit. Og så var det en som lå under beina her og sov. Det var den beste plassen faktisk i bilen. Men jeg kjørte jo veldig ofte, for jeg var... Kanskje den mest... Eller jeg likte det best. Det var jo en grunn. Av og til hadde de andre drukket litt sent på natten, så det var jo en god grunn til å ikke kjøre. Det som jeg var heldig med kjøpet da, for at... Og det var det året vi spilte 150 konserter. Så vi sparte jæklig mye penger på at vi hadde egen bil. Nå, og det, å kjøre, det er jo mye kjekkere enn å sitte på, så jeg er jo sjeleglad for å kjøre. Nå slipper Helge å kjøre, for nå har de folk til sånt. Et eksempel på at ting har forandret seg. Constanze fikk ikke være med når det skulle satses på kontinentet. Turnélivet utviklet seg jo dramatisk i løpet av første året. For vi begynte jo med sånn kjøre Constanze, gjøre alt selv. Vi brukte mye av pengene vi tjente i Norge på å investere i buss og litt mer komfort med en gang. Det har skjedd en utvikling her. Nå sitter vi i gode sinnskjetter i en limobus og begynte i Constanze. Du spiller konsert, tar deg en fest kanskje, går og legger deg, sover så lenge du vil, våkner opp på en ny plass. Det er en helt ideelle måte å turnere på. Det er litt sånn Groundhog Day. Du kommer inn i et sånn sinnssykt mønster. Det er akkurat det samme hver dag. Det skjer jo ingenting, altså det er ikke noe sånn... Vi er jo bare det samme hver dag, mer eller mindre. Det er deilig å sove lenge. Da er det jo unge på den tiden. Så det var på en måte en liten sånn ferie nesten å komme ut på turné av og til. Og alltid være hjemme. Ja, det er en sånn... Det er noe ekstremt vakkert og mystisk og mytisk med det. Og som er helt fantastisk. Og så er det noe sånn ekstremt sånn traurigt og sånn kjedelig og daft med det. Det er jo ikke så privat som et hotellrom er. Men du blir på en måte vant med det, for at du har denne bunkersen din med
med gardin, og når den trukken fører, så det ditt rom. Det blir respektert. Så du blir jo vant til det, å bo på den måten. Du blir vant til det, og etter noen år med å bo sånn, så har jeg blitt ganske lei av det. Så jeg egentlig klar for ikke å gjøre det så enormt mye mer. Bandet har blitt en mellomstor bedrift og reiser med 14 mann. Crewet i gang med forberedelsene i Köln. Jeg ser et bein til deg, så vi kan bygge ut en litt en meter til den veien her. Det er bare å spørre de lokale, det er alltid best. We can make pigs fly in here. You just have to ask the right guys, right? Technically we have enough risers to do it, and we have enough time to do it, so... If you're okay, if you're that you're playing with big monitors in your back, it's okay. Nå vi et gammelt erotisk teater, så heter Gloria Theater i Köln. Min oppgave å jobbe med backline, og backline alt mellom musiker og mikrofon, på en måte. Så trommesett, gitarer, forsterkere, pedaler, bass, keyboard, pumpeorgel, ja. Fra med å åpne lastebilen, så 3 timer så vi klart band. Når du våkner, jeg står opp hver morgen til et svært savn. Kaisers et rockband med kontrabassist, og det ikke vanlig. Den første kontrabassisten, Jon Schön, takket for seg mot slutten av 2002. Jon bestemte jo da for å gi seg under en sånn 6-ukers turné i Europa. Han hadde blitt far sånn par uker før, og det var nok litt tungt. Da hadde vi jo turnert masse. Og når en mann har det tungt, så sprer det seg. Og da sto litt for han med velger mellom egentlig satser på band eller satser på familien, og da valgte han selvfølgelig familien. Noe annet. Så det var helt riktig valg. Jeg tror ikke han har angret et sekund på det. Og da sto vi uten bassist og tenkte at vi... Hva gjør vi nå? Øyvind var en veldig naturlig valg. Spilte i Wunderkammer. Jeg husker vi snakket mye om hvordan vi skulle overtale han til å bli med. Så vi satt den beste av oss på å overtale. Jan Ove hadde møte med han i Oslo og solgte da Kaiser inn til Øyvind. Ja, altså, han er jo en sånn instrumentalist. Han har liksom gått på skole og sånt og lært å spille bass. Jeg var veldig usikker på om vi skulle være med på det. Og så gikk jeg vel en måned der faktisk, og da ringte Jan Ove opp igjen, da måtte han ha svar, og det forstod jeg jo godt da. Og da tok jeg den avgjørelsen at jeg hadde lyst til å være med. Da jeg visste jo på en måte litt hva jeg gikk til da, det gjorde jeg. Så jeg hadde jo lyst til det, og hadde lyst på det livet der. Jeg var klar for det. Jeg kom akkurat inn om vi skulle begynne å satse i Europa. Så det var en ivrig gjeng, jeg husker de gikk på scenen og sånn den gangen, i forhold til nå da, så var det som hver eneste konsert var sånn her, nå skal vi ta det her liksom, og sånn da. Vi sto sammen og liksom hauset hverandre opp og sånn da. KGB fra Maestro-albumet, altså så har vi med Dieter Meiers institusjoner. Alle sangene handler om inni den institusjonen. KGB kanskje min favorittsang live. Når den funker live, så det kjempekick. Og den ble lagt på nylongitar, på denne måten her. samme utgangspunkt igjen. KGB handler om han gutten som stikker av i de politi. Han vet at han har ingen bekymringer når han kommer ut fra den institusjonen. Og så dur og mål. Dur. Jeg har lest manualen, jeg kan din ABC-mål. Alt jeg vet at det kommer på grensen ser. Det kan
etter en telefon, så får jeg aldri jobbe igjen. Mål, dur, og du vet at jeg har arbeid. Dur, til mål, vet at jeg har arbeid. Så der er det masse sånn lek med dur og mål. Vet at jeg har arbeid, får du penger. Jeg liker å synge om det også, og derfor synger vi om det, og så korer vi mye på det. Og synger den, sjalalalala, vet at jeg har arbeid i KGB, så korer guttene. Vet at han har arbeid, sjalalalala, vet at jeg har arbeid i KGB. Og ja, han vet at han har arbeid. Vet at jeg har arbeid. Ja, han vet at han har arbeid. Det er kjempekjekt å synge om at vi vet at vi har arbeid. Og det arbeides på scenen med gitarene og en helt egen oppfinnelse. Nå holder jeg på å de-feeder gitarene. Det er for å unngå feedback. Så gjør jeg sånn hver gang på alle gitarene. Så tar jeg bare sånne der spesialvesker på en klut. Så bare stryker jeg alle strengene. For da får du ikke feedback på scenen. Sånn spesialgreier som jeg har funnet opp selv. Det er ganske bra. For det virker jo. Det er jo ikke noe feedback når Kaiser spiller. Hvorfor da? Jeg tror faktisk det er verdens beste jobb. Jeg reiser rundt med verdens hyggeligste crew. Og band. Og ja, alt. Det er bare bra folk her. Men det var ikke før de bra folka ble splittet. I den perioden da albumet Maestro ble laget, var Kaisers kommet til et punkt der mange band har sprukket. Og da synes jeg vi begynte å bli et bra band for første gang. Var jæklig på sånn der flow da. Og Jan Ove hadde en sånn helt sånn ekstrem sånn der kreativ. Han hadde fått sånn bekreftelse som bare fjula denne kreativiteten hans enda mer. Han ble litt sånn da, så at det ble veldig sånn meg. Ja, han ville jo benytte seg av det muligheten, så han lagt soloplater der. Som jeg gjorde på Si, og det var litt sånn venstrehåndsarbeid. Jeg synes det var mye mer krevende å lage Kaiser-musikk, så jeg gjorde egentlig et soloalbum bare fordi jeg kunne gjøre det med, på et knips. Så var jo Jan Ove på sitt høyeste. Dermed ble jeg mer og mer som bare maskotter og arbeidere for han, i han, sånn som jeg oppfatter hans attitude. Mm. De sangene jeg kom med, de gatt liksom ikke han å bry seg så mye om, da. For han hadde så mange egne, og han hadde så mye eget på gang. At det var liksom, det var ikke tid til mine ting. Og når vi da kom på øving, så var det litt sånn gnisninger, for da var det sånn, ja, jeg har visjoner for mine sanger, det har jeg lyst til å være sånn og sånn. Ja, det har Geir også for sine sanger. Ja, da får du ta det med, med dine visjoner, så tar jeg med mine. Så da ble vi litt sånn splittet, en av de bandene, at han hadde bandet for seg selv, og jeg hadde bandet for meg selv, i stedet for at det var et godt samarbeid. Og det var jo ikke noe heldig. Så det er en av de gangene jeg har tenkt, virkelig har tenkt på å slutte, da. Det var vel den tiden da akkurat disse tingene med å samarbeide fungerte dårligst, egentlig. Og at folk var litt for høye på seg selv, og da husker jeg at vi måtte ta en liten prat om det, da. Dette her gidder jeg ikke med. Det er dårlig stemning å finne på noe annet, ja. Men det var noe vi tydeligvis måtte via for å komme oss videre. Så, og dette synes jo ikke noen var kjekt. Så det var ubehagelig for meg, og det var ubehagelig for de andre. Hvis vi skal kunne fortsette med dette bandet her, og sånn, så kan det ikke være sånn. Og det ordner seg jo, det fine med dette bandet er jo at vi tar jo tag i de tingene som er på problem. Som vi fikk til det. Liksom, det er litt lov også å lette litt, men så må du på en måte komme ned igjen og bli fine.
Og det har folk lykkes med å bli. En viktig del av et bands image er merchandise. Keisers ting. I Köln finner vi Lo-Fi, firma som selger klær og annet til Keiser-fans over hele verden. Jeg husker plateselskapet kom med noen helt lyslige t-skjorter når vi var på turné i 2001. Jeg tenkte, dette her, sånn kan vi ikke ha det. Her må rett og slett noen ta ansvar. Vi kan ikke la tilfeldighetene styre hvordan vi er fremstående folk. Og her ligger vår. That's the classic. We always had that in different colors. Yeah. The last 12 years. Yeah. Like right now, you have it in red. My favorite is really this one. That's a good seller. The new ones. Så det blitt litt sånn at det jeg som etter hvert har tatt kontakten og holdt kontakten med designer og vært, jeg jo ikke alene om dette, det mange flere som mener om de tingene i bandet, men jeg har på en måte blitt samlingspunktet da, og stemmen vår til videre til de som vi jobber med. Her det jo en som skal shoppe litt etterpå, tenker jeg. This is a different band than what we used to do. Like we have mostly Queens of the Stone Age, Desert Rock. What we have, like with Kaisers, is something very different, which is bringing us in a new area. Like now we have Katsenyama, which is the second big band in Norway, and I'm sure there's no coincidence that we have Katsenyama now. I'm sure it's thanks to Kaisers. This is one of my favorite prints from the new collection. Yeah. If you take Rammstein, making like really singing in German, and I think Kaisers. It's exactly the same, just in the totally other range, all together, and it works. Bak scenen, rett før konsert, det tid for litt feiring, for Øyvind har... Bursdag? Men ikke 40 enda. Hva tenker du om å feire bursdagen din på turné? Vet du hva, det har jeg gjort 5 år, alltid vært på turné med Kaiser, de siste 5 årene. Så det har vært det akkurat den perioden som jeg med på turné, og ofte i Europa. Men det jo et system på det, liksom. For akkurat den tiden der, så jeg på turné da. Så det, i fjor var det i Frankfurt, i år i Köln, og så har det vært i København 2 ganger. Så det var med. Ok, vi snart klare. 5 minutter. Ja, det dyrt budgetet. Kan vi ikke prate på? Ja, nå, her har du første forskjell fra i går. Med en gang jeg vil spille, så er det lyttende publikum. Og det er litt dyrt. Så du får mye større kontrast med lyttende og givende publikum. Get back to the old song with some groovy shit on the accordion, shall we? Jeg bodde musikk til å liksom som forspill egentlig, at det kommer i festhumør og stemning, og så synes jeg du har liksom funnet en liten groove og klar for å bare gå rett inn på scenen og fortsette den. Sånn at for publikum har jo gjort det. De kommer for sine forspill og har hunget i salen en time og to, og så begynner vi. Og da må vi jo være der, ikke her nå. Some vindy head and light.
Susie, som vi traff i Praha, har tatt turen til Köln for å få nok en konsertopplevelse, som lik, men annerledes. Det var jo en konsert med masse nordmenn i går, og i dag var det bare tyskerne, og de var veldig interessert. Jeg synes også at publikum var mye gamlere i dag, så det var litt uvanlig. Det øvende. Ja, det øvende. Nei, det var jæklig bra, for de var så enormt disiplinerte og fine. I Norge så er Keynes blitt så stort at alle slags folk, momi, går og kjøper billett liksom, og skravler går inn. Så, har de begynt nå? Ja, de har det, så står de og snakker. Midt i verset. Så, men her, knuskestilt. Så det er en mer musikalsk opplevelse da. Jeg tror publikum synes det er helt fantastisk og helt utrolig at vi gidder å komme til Köln.